Moritz Rabinowitz, en biografi av Arne Westbø. Moritz Rabinowitz ble født i Polen og flyttet til Norge som 14-åring i 1901. Etter hvert etablerte han seg i Haugesund og ble en suksessfull forretningsmann. Da tyskerne invaderte Norge var Rabinowitz en av de første de var ute etter, og de tok ham til fange i 1940. Han døde i Sachsenhausen i 1942. Boken gir et portrett av livet hans, med litteraturliste og personregister. For å lese mer om boken, klikk linken under.